Jeg ser fortsatt I drømmen. Jeg våkner, og det tar ofte noen sekunder før jeg husker at jeg ikke kan se. Det akkurat ut som profilbildet ditt. Bare pene. Takk. Nei, men det bare at det liksom, det ingen som orker å være sammen med en som har problemer. Har vi helset før? Nei. Hva ser du på meg nå? Ja. Gick ljuset precis nu? Nej. Okej, då är det bara jag då.